Ha det bra. Vi I en av de største parkene I Oslo. Og her så skal vi legge snø. Akkurat bak oss her så skal vi lage snowboardbakke. Og grunnen til at vi gjør det, det fordi vi ønsker at folk skal komme seg ut, bruke lokalmiljøene og være I aktivitet, selv om det pandemi. Det viktigste jo at man holder avstand. Du sykepleier til vanlig, så jeg skal jobbe nattevakt I natt, så det var litt deilig å komme seg ut. Og så synes jeg det litt tiltak å reise helt ut I marka, for det tar litt lang tid. Så derfor så har jeg en rolig morgen, og så bare 10 minutter å gå hjemmefra og ut her. Så får jeg litt bevegelse og kommer ut I den fine sola.